Vil liksom beskytte det litt, grann, liksom. På den måten. Det er ikke alle som liker uansett, så det skal vi huske på. Ja, uansett. Hallo, hjertelig velkommen til forhåpentligvis en kortere video. Jeg fant endelig mangrovestedet mitt som jeg tenker å strekke ut hele mitt fort til. Her så skaffer jeg to typer materiale til fortet mitt på en litt enklere, hva skal jeg si, lazy place måte. Og nå gjør jeg det på norsk, for jeg allerede er innstilt på norsk. Så akkurat nå skal jeg bare hente den deilige mudden. Og jeg tar vare på både mudroots, mangrove mudroots, hva det heter, og det andre. Så her jobber jeg nå. Deilig, deilig. Ja, la oss se på. Tenk om vi bare kunne fått dette til å bli 10 minutter. Det hadde vært amazing, for du trenger jo ikke se så mye mer av hva jeg gjør her ute. For den av dere som kanskje ennå ikke har funnet en mangrove svamp i deres verden. Enten fordi det kanskje det er langt under, eller at det bare ja, man vet ikke. Sånn ser en ekte mangrove svamp ut. Spesielle trærne. Og dette stedet er stort, det er derfor jeg vil hit med fortet mitt i makker i dag. Og greia er jo at hvis en 20 treffer, så er jo håpet at jeg kanskje er allerede her ute en plass. Sånn at kanskje, nå har jeg vært rundt om området, for jeg har jo vært litt lost også. Da kanskje en 20 kunne bare treffe en plass ute der, hvis den kommer med en ekstra bion. Det vet jeg ikke om det er sant eller ikke. Det er jo noen som har pratet om det, men nå tenker jeg at nå har jeg ikke hørt noe fra Minecraft itself. Oi, altså, jeg har mistet folk, kanskje. Nå har vi plutselig en liten baby der. Er det to babyer, eller en? De stryker jo i vei så langt. Så ok, så da skal jeg jobbe her. Så jeg vet ikke om det stemmer om det kommer en ny biom da med sånne fine trær. Det trodde jeg jo for flere måneder siden, for det hørtes jo ut som det er sant. Og jeg har lurt meg, kanskje ikke akkurat lure, kanskje. Men jeg har lurt meg at jeg tror at det kanskje var sånn. Men jeg har jo selvfølgelig lært for lenge siden at hvis ikke Minecraft selv, official Minecraft, sier at den updaten kommer med det og det, så skal man egentlig ikke tro på hva andre sier. Og det gjorde jeg, for det virket så troverdig. Jeg tror de hadde laget en, eller nesten som man lager en mod, liksom. Det er jo sånn at jeg ikke vet hvordan man gjør. Så jeg er ikke sikker på det, men skulle de likevel stappe inn det de viste der, så hadde det vært kjempegøy. Jeg tror i grunnen ikke på det. Altså, jeg tror ikke før de ser det greia. Så ja, jeg tenker at en 20-oppdatering, den blir jo spennende. Og så var det noen som sa, mange som sa det at ja, men nå er jo snapshoten med en 20-oppdatering ute, så nå får vi i vinterstiden rundt omkring. Nei, faktisk så sa de rundt juletider at da skulle vi liksom få den 21-oppdateringen, og jeg prøvde bare å fortelle noen av dem at når ikke Minecraft selv har bekreftet det, så kan man jo ikke tro på akkurat det. Da er det to barn her for å skyve. Så sånn er det. Vanligvis når du gjør så stor oppdatering som det, så kan du jo ta opp til hvert fall et halvt år før det kommer, og kanskje til og med et år. Sånn som 1.19-oppdatering, det tok jo lang tid før den kom. Jeg vet ikke om det tar et halvt år, det tar et år før det kommer. Det tar altså veldig lang tid før det virkelig kommer med hele greia. Snapshot er jo på sett og vis ikke det samme som at det nå kommer oppdateringen, selv om det er mange som tror det, for det har jo sikkert vært som før, at den legger til snapshots på PC. Og så har kanskje oppdateringen kommet ikke altfor lenge etterpå. Men snapshoten av det jeg har forstått, den inneholder for det meste bare de bookshelves, det der crystal shards. Det ordet jeg ikke kan si på noen av språkene. Det er spesial bookshelvesene, og så det der med kamel og sånn. Signs, altså de spesielle skiltene, det er liksom det den inneholder. Ellers så vet jo ikke jeg. Jeg vet at dere kommer til å legge til masse andre ting, men jeg tror ikke på det. Selv om dette er jo gjerne troverdige folk som snakker om det. Men altså, jeg velger ikke å tro på noen ting før Minecraft itself har bekreftet at ja, den oppdateringen kommer til å få det og det. Selvfølgelig så kan det være at de hadde tenkt å addere det, og så cancellere dem sånn. Med så mange andre ting. Det er veldig mulig, selvfølgelig. Jeg tror ikke før jeg får se det greia. Sånn. Cirka 5 minutter til da med dette greiene her. Det er faktisk veldig tilfredsstillende å grave etter dette her. Merkelig nok. Det er fordi du vet at etterpå så kan du bruke det veldig mange
Morsomme saker. Jeg har da et par prosjekter til, og det er jo fortet som jeg jobber på nå. Det er derfor jeg trenger mød. Og så er det jo lite prosjekt inne det prosjektet igjen. Som jeg kaller for The Royal Project eller noe sånt nå. Det skal inneholde... Det inneholder gold. Det er det jeg kan si. Det er derfor jeg trengte så mye gold i går. Og så har jeg altså enda et prosjekt jeg ikke vet om jeg kommer til å lage virusen. Antagelse gjør jo det. Og det er jo bare å bygge et hus til i Dream Valley. Skulle blitt sånn litt forverret. Sikkert fordi jeg har gjort ting i Unreal. Så rett som det er, beklager jeg bare, så må jeg bare mute, eller ikke mute, jeg bare drar ut kontakten egentlig. For da må jeg hoste en del. Jeg er jo fortsatt syk. Jeg tror det er veldig god blanding av kraftig forkjølelse og influensa. Men vet du ikke helt, ja, noe sånt rundt der liksom. Så den hostingen er vel akkurat nå det verste. Nå så jeg at det begynner med kveld, så jeg tror jeg skal ta meg tilbake til villagen. Jeg er så lei meg, Styx, men dere er jo så bittesmå uansett. Bittesmå, det er så få, mener jeg, så jeg bare etterlater de der. Prøve å fange de der. Jeg mener, det er jo ikke sikkert jeg finner dette stedet igjen. Selvfølgelig, når det går natta, så dør noen av mine stakkars villager der, en stakkars lite barn. Altså, det at Minecraft har endret den, skal jeg kalle det en regel. Jeg syns virkelig ikke noe om det, for det betyr jo at Nitwits og Baby, de løper veldig mye lenger unna villagen enn det de noen gang har gjort. Og selvfølgelig, så må jeg forstå meg at det er veldig irriterende, for da kan du kanskje ødelegge to velfungerende villagers da, som har fungert i, ja, kanskje langt over et år, at det har gått helt fint. Og sånn har jeg det litt nå, at jeg har enkelte steder som har funket helt fint i lang tid. Og etter, jeg vet ikke hvilken oppdatering som kom med endringer på villagere og deres regler. Og for det første så tillates det kun at deres village samles så mye som mulig. Kan lenger ikke strekkes ut sånn som jeg gjorde før. Jeg så blir ikke golems, det er det jeg mener med det. Skal jeg bare kaste inn dette her? Så ja, noen ganger så føler jeg for å være norsk. Du vet at jeg er jo faktisk norsk, så det er kanskje ikke så overraskende. Hæ? Å, ja, sånn, ja, ja. Så jeg glemte å ta med et par skylkere da. Dessverre, sier jeg til meg selv bare da. Men jeg skal nok klare å fylle opp med ganske mye mødd og lignende. Sånn at jeg bare kan gjøre morsomme ting back home. Jeg kommer altså til å dele på dette byttet. Siden vi er gamle eller sånn. Eller jeg er i hvert fall veldig gamle. Jeg liker å dele, kan du si. Da her på Minecraft, i hvert fall. Minecraft, ja. Ja. Så jeg kom til å dele litt med den. Jeg vet at en av mine venner er jo sånn som gir som regel faktisk store gaver tilbake, så den personen er jo bare kjempegøy å gi gaver tilbake til. Det er kjempe, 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 sier jeg bare. Det er kjempekosende når sånne ting skjer, synes jeg. De andre to er ikke så veldig for... Nei, så de andre to er veldig forskjellige. Den ene gir som regel aldri gave, den andre faktisk. Andre personer er faktisk veldig gamle, sånn sett. Så selv om de deler samme konto og er i samme hjem, så kan man være veldig forskjellig, sånn. Og det er helt ok for min del. Selvfølgelig er det koselig å motta gaver også. Men jeg er jo sånn, i hvert fall med Minecraft, at jeg føler for å gi gaver. Og jeg vet ikke, kanskje, bare kanskje at jeg har noen ting med hva som skjer i virkeligheten, at man, ja, det er koselig å gi gaver, ikke bare få, liksom. Så det kan hende litt av det lever i meg den dag i dag. Jeg synes det er koselig å ha det sånn. Men ikke liksom bare ha den tanken om at det selvfølgelig er det gøy å få gaven, ikke bare ha den tanken om at man får vente seg sånn, men at det kan være veldig greit å da i så fall også å gi. Å gi og få. Det er gøy. Det blir liksom i julen og sånt, liksom. Selvfølgelig så kan man ikke dra inn barn på den måten. Barn er alltid koselig å gi gave til, men man kan ikke forvente seg noe tilbake da, mener jeg, for det er jo tross alt barn. Så akkurat dem kan ikke tas med akkurat der. Men når man er ungdom og voksen, da synes jeg det skal være... Jeg synes det i hvert fall skal være en del av tanken at det er like koselig og gøy å gi som å få. Prøve å lære noen som er bare vant til å få, det er ikke så lett.
Jeg har hatt det litt sånn en gang i tiden. Det funket sånn der, liksom. Men det var vel mer holdningen, tror jeg, som jeg reagerte på den gangen. Og den holdningen gjaldt da. Det er så dumt å snakke om det nå, egentlig. Det gjaldt om å få, og liksom forventninga om å få det og det. Det var aldri snakk om at å, nei, jeg gidder ikke å gi. Så jeg bare OK, åssen person er du? Nei, vi er ikke venner eller noen ting sånn. Det er bare en person jeg kom i snakk med for mange år. Ja, hvor mange år siden er det? Det er en del år siden, så. Ja. Jeg har ikke engang kontakt med den personen. Det er bare kom borti en som ja, kan ikke akkurat kalle det venner, da. Det er vel mer som en annen venn den gangen. Men hadde den personen hadde i hvert fall den holdningen. Og det passer ikke meg så godt, kan man si. Jeg syns det er koselig å gi gave. Så her i Minecraft så er det jo lett egentlig å gi gaver. Jeg prøver liksom å fortelle lite grann. Jeg prøver ikke å tvinge noen til å gi gaver, selvfølgelig. Det er at det er egentlig veldig lett å gi gaver. Det kan være hva som helst. Hvis man klarer å tenke seg hvilke ting er det som man oftest trenger. F.eks. masse av eller trenger, liksom. En enkel gaveforslag jeg da kan gi, hvis du da har venner i din verden, og det har du sikkert. Og det er å gi ting som wood, altså logs f.eks. av en eller annen treskjort. Trenger ikke være så mye. Kan tenke seg at man bruker jo masse torches ved å lyse opp caves, og du vet det er spenning der. Så bruker man jo wood til masse andre ting, ikke bare å bygge hjem og sånne ting med. Så det kan være veldig greit å gi, sier jeg bare. Selvfølgelig er det hyggelig å få alt mulig. Og får du gave fra barn, så må du ta det veldig, som en veldig fin ting, selv i Minecraft. Da får det rett og slett ikke spille noen rolle hva det er for noe, eller hvor lite det er. Det er bare koselig. Å, herregud. Det er ikke ofte man ser det. Altså, dette er jo natursvamp-greier, liksom. Så jeg vet ikke hvorfor jeg snakker om det. Det er bare hendte. Det bare skjedde. OK. Så ja, barn må få være barn. Og hvis de gir deg gir noen en gave i virkeligheten, og det som er barn, så bare ta det veldig fint. For det er en veldig fin ting å få. Det betyr antagelig. Jeg kan ikke så mye med barna antagelig. Men da er de glad i deg og sånne ting. Så selvfølgelig. Man må skille litt på de to tingene da også i Minecraft. Det er jo noe som lar barna sine spille selv om de er langt under den alderen man egentlig skal ha her i Minecraft. Men de spiller som faktisk bare med hverandre. For at du kan ikke forvente at barn er så særlig seriøse da hvis de har under 7 år. Så, men ja, det går helt fint an å være barn og rundt omkring 7 år. Det går helt fint an å gjøre, hva skal jeg si, normal Minecraft uten å være redd for at å, de går og ødelegger sånn. For da har de allerede blitt lært opp til ikke gjøre det. Så det har jeg godt eksempel på, uten å gå så dypt inn i det. For det har jo allerede skjedd. Å ja, det er dere, ja. Jeg ser nå at tiden går rundt omkring, så jeg bare tenker på å fylle inventoret mitt denne gangen. Nå håper jeg ikke kommer bort til de byene igjen. Og så ender jeg videoen her, for det er jo ikke meninga at den skal bli 30 minutter lang. Det er jo ikke noe vits i. Så veit dere at jeg kommer til å være opptatt i morgen og dagen etter. Jeg er veldig usikker på åssen søndagen blir, faktisk. Det kan hende jeg blir opptatt i starten av søndagsdagen, og så kanskje det blir en stream eller en video senere, da. Likevel, i morgen, jeg starter dagen, så kan det godt hende det blir en video av en eller annen ting. En eller annen, et eller annet spill. Man vet ikke ennå. Jeg vet ikke ennå. Så ja. Da ønsker jeg egentlig også alle en god helg, for det er jo noen ting jeg bruker å glemme bort. Veldig lett å si. Jeg håper at det blir en avslappende, deilig, spennende, gøyal helg. Kanskje du har en plan om å reise vekk med meg? Og er du syk, så ønsker jeg deg god bedring. Det er kjedelig å være syk, spesielt når det holder på i flere uker. Og jeg er ganske lei av å være sånn syk nå, kan man si. For 2,5 uker. Det er jo hostingen som er verst nå. Jeg er jo frisk ellers, kan man si. Det er jo ikke sånn at jeg har feber og sånne ting lenger. Det er jeg ferdig med. Stemtiden. Det er det med hosting som er verst. OK, siden det er sånn her nå. Jeg vil jo heller ha de, da. Dessverre. Jeg tror jeg finner igjen dette stedet etterpå, liksom. Liksom. OK, så jeg har jo tatt altfor mye her. Så forhåpentligvis finner jeg igjen dette stedet
etterpå igjen. Hvis ikke, så despawner det jo. Hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen. Så får jeg bare finne den villagen igjen. Så ønsker jeg deg en god kveld videre, og er det nattativ for deg nå, så er det helt forståelig. Da ønsker jeg deg god natt. Og hjertelig tusen takk for at du så på. Etterlatt gjerne en like som dette ikke er noe spesielt video. Og subscribe, og hvis du føler for det, etterlatt en kommentar. Så syns vi igjen ganske snart. Da kan jeg si farvel som jeg, ja, den måten jeg har lært på, hvis jeg husker det, ikke sant? Så ha det bra da, folkens. Ta godt vare på dere selv, og ha det, ha det!